Til fjerde forelesning i IB 101. Nå har vi sittet et kvarter og ventet, de som er på forelesning. Dere som ser opptak, dere får da gleden av å se det rett på start. Og det er også for dere som ser opptak at alle de andre har ventet et kvarter. I dag skal vi ha siste forelesning liksom om Drupal, bruken av det. Og så neste gang så skal vi ha HTML og CSS. En god del av dere har sikkert prøvd det før, men litt av målet i kurset er at alle skal kunne litt grann grunnleggende HTML og CSS. Så da blir det mye mer nørdete. Hvis vi tar en liten tur gjennom planen, som stemmer sånn omtrent, så ser dere at vi skal altså i dag prate mer om Drupal, og så kommer HTML. Og så går vi tilbake igjen til Drupal. Det er fordi at hvis vi skal tilpasse en utseendemal, så må vi kunne HTML. Så vi skal på del 7 der, så skal vi lage en undermal og skrive kanskje litt egen HTML. Og så kommer da på en måte mer eller mindre generelle ting nedover. Hvor dere fortsetter å jobbe med Drupal, men jeg begynner å prate om andre ting. For de som begynner å bli lei av de her litt sånn softe forelesningene om Drupal, så blir det litt tøffere etter hvert. Og så har jeg lagt ut obliggen. Så jeg lurer på om vi skal bare se på den først. Det skal vi. Så det her er da til, som dere ser, så blir det 14 dager mellom hver. Så den som dere holder på med nå, som 5 stykk har levert så langt, den er på tirsdag. Og neste blir da 14 dager etter det igjen, og så prøver jeg å legge det ut sånn at dere får i hvert fall 2 uker på det. Og den her skal vi jo selvfølgelig vise litt av i dag, ikke sant, på forelesning. Men det er ikke fasiten, men jeg gjør noe av det her. Men det her er slett bare fordi at jeg opplever at veldig mange, ikke dere som er på forelesning, men veldig mange på en måte ikke kommer ordentlig i gang. For dere slapper litt av da. Så her er det litt kjedelige ting som dere bare må gjøre. Så de 2 første punktene, det handler om innholdstypene som allerede eksisterer. Vi skal jo lage våre egne senere, men de som eksisterer kan vi jo tilpasse. Så det skal vi gjøre. Vi skal gjøre enkle endringer på det. Vi skal sette inn et bilde på en grunnleggende side. Det har dere allerede på artikkel, jeg vet ikke om dere har prøvd det, men artiklene har det som støtte at du kan legge til et bilde til en nyhetssak. Det er jo selvfølgelig bare dustet at grunnleggende side ikke har det, men litt av poenget er at vi skal se at det er lett å endre sånne ting. Og så skal vi endre innholdstypen artikkel litt sånn spesifikt om at stikkord, det skal ikke vises på forsida. Og det er selvfølgelig bare for at jeg vil at dere skal skjønne hvordan Drupal styrer hva som blir vist hvor. Ikke fordi at det der er en lur endring. Sannsynligvis er det en dustete endring. For dere vet jo det at de stikkordene som man bruker eller når man tagger på Instagram, de er veldig nyttige, så de burde selvfølgelig også vært vist på forsida. Men det er en eller annen, bare for å vise hva man kan gjøre. Og så skal dere bruke den der muligheten til å tagge eller merke artiklene dine. Bare for å prøve det en gang. Selv om du aldri har tenkt å bruke det, så skal du prøve det en gang. Og så punkt 4, det er noe som jeg ba dere prøve tidligere her som et tips, men nå tvinger jeg dere til å gjøre det. At dere skal lage en meny. Altså en samling lenker til relaterte nettsteder. Og hvis dere sier til meg, ja, men nettstedet mitt er så spesielt at det finnes ingenting som er relatert, nei, da får dere lage en liste med lenker til hva som helst. Poenget er å lage lister med lenker, altså det vi kaller en meny, og visen. Men det gir selvfølgelig mest mening hvis det er relaterte ting. Og så skal vi sette URL-alias, eller beskrivende URL-er, eller fine URL-er, så i stedet for node-nummer 2, så skal det stå om oss, eller whatever, i URL-en. Noen av dere har allerede prøvd det. Det er en standard del av redigeringsskjemaet, men nå skal dere ha testet det. Og hvis man har lyst til å lese mer om det, så kan man lese om det. Ta og prøve noen flere moduler. Grunnen til at det er inne der, er at dere skal bli varm i trøya, sånn at dere faktisk skjønner at det er noe som er en sånn standardoperasjon. Jeg har allerede anbefalt admin, toolbar og coffee. Jeg ser at det er ikke alle som har installert det enda. Det er lurt, i alle fall admin toolbar, sånn at du slipper 15 klikk hele tiden. Så her er det snakk om dere trenger noe mer. Og så skal dere installere
en utseendemal, for det er umiddelbart kjedelig at alle sammen bruker Bartik og alle sammen ser like ut. Så det skal dere gjøre. Og da er det himla lurt hvis dere faktisk tar en tur innom pensum. Dere husker jo at jeg definerte denne videoserien Beginner Class som pensum. Og der har de 3-4 videoer på ca. 5 minutter om utseendemaler. Det er lurt å se på, så slipper dere å gjøre de vanligste feilene. Men dere må ikke. Det er selvfølgelig bare å kjøre på. Og til slutt så kommer på en måte det som er selve innleveringen. Lag en oppsummering av det dere har gjort. Altså, hva har dere installert? Hvorfor og hvordan fungerte det? Og så er det bare lenka til den der som dere skal levere inn som vanlig, som en tekstfil med det navnet der. Og det er klart at etter forelesningen i dag så er en del av de punktene her mye klarere, men hvis dere fortsatt lurer så er det bare fint å spørre etter forelesning eller på labben. Men ellers så er det her, det er ikke vanskelig, men det er bare for å tvinge alle sammen til å på en måte gjøre noe. Mange har gjort mye av det her allerede. Var det noe som var forresten, var det noe som var helt uklart allerede nå? Da tar vi og kjører en kjapp forelesning, og så viser vi en del av de tingene som du kan gjøre i Drupal, som er relevant til den ja, enda mer om Drupal. Herlig. Flotte titler på de her. Du burde hatt en til, enda mer om. Og så en til, ja, whatever. Ja, litt oppsummering først. Og det her, grunnen til at jeg nevner det igjen, det her med begrepet node, er at hvis dere leser dokumentasjon på drupal.org, for eksempel om path-modulen, så vil det stå at dere skal se på redigeringsskjema for node. Det står node edit form, for eksempel. Og da betyr det rett og slett redigeringsskjema for en eller annen innholdstype som du har. Da kan det være for en artikkel, det kan være for en grunnleggende side. Så node er det generelle begrepet, så ikke glem det. En annen ting som vi kan godt si, da, bare sånn så dere vet det, særlig dere som er programmerere, det er at hvis du tar bort alle modulene i Drupal, avinstallerer alt sammen, så virker ingenting. Da har du rett og slett bare definert et API for å lage webløsninger. Så noen av dere vil kanskje da gå ut og så vil dere finne rammeverk der ute, Symfony, eller Laravel, eller Codeigniter, eller. Som sagt, hvis du da tar Drupal og slår av alt sammen, så er det tilbake til å være et rammeverk. Det betyr også at du kan bruke Drupal til å lage hva du vil, men det er veldig få som gjør det. Litt av poenget er at du har mye ferdig funksjonalitet, og så limer du det sammen med din egen kode. Så de her modulene gir oss åpenbart da ny funksjonalitet og innholdstyper. Det skjønner dere godt. Det er ikke så veldig mange moduler som gir innholdstyper, by the way, men det er noen få som gjør det. Ja, utseende, man gir oss forskjellige utseende. Ja, ja, ja. En liten sånn ting for de som ikke har fått med seg enda, og som lurer, så er også Drupal skrevet i PHP, som er et etter hvert anerkjent programmeringsspråk for webløsninger. Og det er veldig mye som er skrevet i det språket. Så kan man lure på hvorfor. Altså, det er ikke sikkert noen av dere lurte på hvorfor man har brukt det språket, men det er rett og slett fordi at de fleste hosting-leverandører, altså der hvor man plasserer hjemmesidene, har hatt støtte for PHP i mange år. Så å skrive for PHP betydde at du kunne plassere hjemmesiden din hvor som helst. Det er ikke fordi at PHP nødvendigvis var det beste språket. Eller det var det ikke. Men nå har det blitt et moderne, bra språk. Og hvis man liker å skryte litt, så kan man jo få med seg at Facebook har også skrevet i PHP. Men det blir ikke kjørt som PHP da. PHP-koden blir kompilert til annen kode som kjøres litt mer effektivt. Andre ting som kjører på PHP er da for eksempel WordPress, eller Joomla, eller ja, det er en del andre løsninger som dere ikke kjenner til. Og så kommer det noe som mange webløsninger er dårlige på, og det er å organisere innhold. Og det er kanskje dere dårlige til også. Jeg vet ikke hvordan dere gjør det. Noen er veldig glad i mappestruktur på laptopen sin. Vi har, for eksempel når dere er studenter, så har dere kanskje delt opp i årstall.
studieår, da, 2016 til 2017, og inni den mappa så har dere en mappe for hvert enkelt emne, og inni den mappa så har du en mappe for hvert enkelt oppgave du holder på med. Eller kanskje du ikke har det sånn. Kanskje har du snudd det helt omvendt, at du har da emnet nederst, eller kanskje du har alt sammen helt flatt. Du driter i å ha mapper i det hele tatt. Hvor mange er det som har det sånn? Opp med en hånd de som ikke bruker mapper. Ingen hender. Ja, men da skal dere vite det at veldig mange publiseringsløsninger bruker ikke mapper i det hele tatt. Det er en standard måte å organisere det på. Så det er en helt flat struktur. Så sammenlign det med å ta alt det dere har skrevet og dytte det inn i rota på filsystemet, altså på C da, eller bare bruke én mappe for My Documents. Ikke ha noe struktur. Sånn er webløsninger generelt. Og det betyr at de må ha god søkefunksjonalitet, eller tagging, eller alternative ting for å finne det. Når det gjelder innhold, så er det ikke så vanskelig, fordi at innholdet deler vi opp i innholdstyper. Så det gir deg første oppdelingen, ikke sant? Litt sånn at enten så er det en artikkel eller en grunnleggende side, så kan du sortere det på dato, så da får du det nyeste først, eller du kan sortere på forfatter, så da får du frem dine ting. Så altså det du skriver går det som regel greit å finne frem i. Det som er et sant helvete, er bilder. Og du skulle tro at løsninger som Drupal og WordPress, som er, mener, er brukt av millioner av folk, at de hadde gode løsninger for media. Nei. Ikke WordPress, ikke Drupal. Det betyr at alt sammen havner ned i én mappe. Spesielt WordPress er ille der. Drupal kan settes opp litt bedre. Og da skal dere få et fint tips av meg. Det aller viktigste dere kan gjøre fra starten av, og her er det mange som driter seg ut, det er å gi gode navn på filene før dere laster de opp. Siden det ikke er noen struktur i webløsningene, i hvert fall veldig lite, så er det filnavnet gull verdt. Det er greit nok at du kan hive på metadata, som det heter fint, at du kan legge på informasjon om hva er det her, og hvem tok det, og blenderåpning, og gudene vet. Men det filnavnet er viktig. Så ikke last opp den her IMG underscore 2017 klokkeslett og så mikrosekund og så en underscore til for et eller annet til bare tall. Fortell hva det er. Kanskje ta med årstallet i navnet og måneden og datum hvis du vil. Men ha et eller annet system. Og det har ingenting med kurs å gjøre. Det her er rett og slett med hva dere kommer til å oppleve i det virkelige livet. Så bare velg et system hvor det filnavnet gir i hvert fall litt informasjon. Det som Drupal pleier å støtte, det er at den kan lett dele opp bildene etter innholdstype, eller etter år, og så videre og så videre. At den faktisk lager en mappestruktur for deg, som du kan styre. Det fungerer ganske bra, men det gjør det selvfølgelig ikke ut av boksen. Så litt senere i kurset så skal vi se om vi kan få det til. Hvis dere googler litt på WordPress, da, som man skulle tro virkelig fikk det til, så ser dere at det er faktisk ikke noen gode løsninger der ute. Det de gjør er at de legger en løsning på toppen av det, som later som at det er struktur. Men hvis du går og ser under, så ligger alt sammen i en mappe, og det er rot, rot, rot. Og dette er selvfølgelig ikke noe problem når det nettstedet er bittelite. Ok, nok om det, men det er greit å huske det. Moduler. Det er jo det som driver og utvider funksjonaliteten. Hvis dere har sjekket i mappa, skal vi ta opp feil silla? Ja, vi kan ta opp feil silla. Skal vi se. Jeg vil gjerne ha litt mer her. Drupal-mappa mi er der. Hvis dere har sett på den her, så ser dere jo at det er en mappe som heter Core. Så nå er vi inne i Drupal-mappa, og sånn ser det ut for alle sammen. Det er en som heter Core, og der ligger selvfølgelig kjernen til Drupal. Alt det som dere ikke skal tukle med, ligger inni der. Så inni der skal dere aldri gjøre noe. Punktum. Ikke putte noen filer der, ikke endre noe. For hver gang du installerer, eller hver gang du oppdaterer Drupal, så blir den mappa der bare nuka, og det kommer en ny igjen. Så gjør du noe inni der, og tror at det blir bevart, så tar du feil. Så dine ting, sånn som når du installerer en modul, den havner i den mappa som heter Modules. Og der ser du at jeg har installert Admin Toolbar og Coffee.
Og tilsvarende så har du themes her nede, hvor da utseendemalene dine havner. Det jeg tenkte jeg bare skulle gjøre nå, det var egentlig å gå inn i den core-mappa, bare for å se hva som er der. Og da vil dere se det samme, at der er det masse lib og bla bla bla, men du har modules og du har themes. Og det er da det som kommer med kjernen. Så hvis du går inn i modules, så vil du finne ca. 70 mapper. Og det er det som da følger med Drupal. Og mye av det er ikke slått på, så det er fortsatt, for å nevne diskusjonsforumet da, for 93. gang, det er en av de tingene dere kan slå på. Og for å si det igjen, det diskusjonsforumet vil dere ikke slå på. Men poenget er at det er mye funksjonalitet i kjernen som ikke har slått på, som dere kan velge å slå på. I tillegg så er det, når jeg sjekket i går, like over 2600 moduler for Drupal 8. Hvis dere hadde valgt å bruke Drupal 7, så hadde det vært en null til bak der. Altså Drupal 8 er fortsatt relativt fersk, så det tar litt tid før de her hobbyfolka, for det er hobbyfolk stort sett som lager modulene når det er åpen kildekode, at de får oppdatert de. Men mye funksjonalitet er allerede på plass. Og i tillegg til de der 2600, så er det enda flere moduler, men de er ikke helt ferdige enda, som dere kan bruke. Og ja, mye artig. Mye nørdete også da, ikke sant? Men også mye artig. Facebook-innlogging, det er kjekt å ha for eksempel. Utseende, det er vel tre standardmaler som kommer med. Det er Bartik, og så er det Classy, og så er det Seven. Bartik er den som er standard, den blå som dere ser. Og da er et mål da, det er at dere blir kvitt den da. Det er immer kjedelig når alle Drupal-nettsteder ser ut som Drupal-nettsteder. Så det må dere få til. Akkurat nå, eller i går, så var det 170 utseendemaler å velge mellom. Og her skal jeg ikke si noe mer om det. Se de videoene i den der tutorial-klassen, så vil dere se at det er delt opp i vanlige maler, og det som kalles en base-mal, eller theme. Når man definerer en sånn utseendemal, eller når man skriver den, så er det selvfølgelig HTML inni der. Og så er det CSS, og så kan det være JavaScript-bibliotek som er inkludert. Men for å få dynamikken, så må man ha et malspråk. Altså hvis alt var statisk HTML, så ville det jo ikke endre seg. Da ville malen være det du så, men for at malen skal kunne hente informasjon fra Drupal, så må man bruke et malspråk, og i Drupal så er det nå Twig, som er kanskje det mest anerkjente malspråket. Og det er det andre løsninger som bruker også. Før det så brukte Drupal sitt eget spesialspråk for det der. Twig er kjempefint og ikke vanskelig å skjønne. Så det kommer vi tilbake til når vi ser malene. Men det er rett og slett tagger inni HTML-koden din som vil bli byttet ut med innhold fra Drupal. Og for dere som skriver PHP i IB101, så kan dere faktisk lage deres eget malspråk. Eller så kan dere innse at faktisk PHP i seg selv er et malspråk, fordi at dere kan bruke HTML-filer som dere inkluderer inn, hvor det er PHP-kode som looper over og så videre. Ja, vi har allerede sett at de her malene er deler opp skjermen din i områder. Vi har jo klikket på denne utforsk-blokkområder, så det kan dere prøve igjen. Og så er kanskje en viktig ting som er verdt å nevne i de dager hvor alle sammen sitter i mobilen, at det er kjekt hvis malen din er responsiv, eller i hvert fall mobiltilpasset. Og det er ikke noe gærent at dere må gjerne sjekke nettstedet deres på mobilen. Men det er noe som dere bør, altså når dere, ja, nå vil dere jo gjerne først bare installere en utseendemal som ser fin ut, ikke sant? På desktopen. Men hvis dere skal gjøre det her på ordentlig, så er det veldig viktig at dere får til noe som fungerer på mobilen. Og nå er det jo sånn at Google straffer dere, altså sånn søkemotor optimaliseringsmessig, hvis nettstedet ikke fungerer bra på mobilen. Rett og slett. Dette der rangeres dere lenger ned. Ja, kanskje jeg skal si det med en gang, at jeg har satt opp serveren, altså ib101.himmole.no, der hvor dere har hjemmesidene, sånn at søkemotorene ignorerer dere. Det er fordi at det vi gjør er kursinnhold, så vi vil ikke at det skal dukke opp på Google. Så det betyr at hvis dere lager en bra hjemmeside nå, så vil ikke den havne på Google, fordi at jeg har satt opp sånn. Og det er en fordel, altså bare tro meg. Spesielt hvis dere er uheldige og låner bilder som dere ikke har spurt om lov til og sånn,
så er det veldig bra at ikke det dukker opp på Google. Men bare sånn som dere vet at det er grunnen. Det er ikke at dere har gjort noe feil, det er som jeg har satt opp med vilje. Yes. Menyer. Menyer er kjedelige greier, men herregud, så viktig. Alle nettsteder trenger menyer, selv om de av og til er stylet, så de ser innmari kule ut. Og kanskje de til og med ser ut som slideshow i stedet for en vanlig meny. Men de må være på plass for å klare å navigere innholdet. Så den menybiten der, den er utrolig sentral aktivitet, men heldigvis så er det jo lett å endre, og det er ikke noe sånn at du trenger å ha bestemt deg på forhånd. Men du må være trygg på det. Og nå, i den delen her av kurset, så bryr vi oss ikke om hvordan de ser ut. Vi bare lager de, og så plasserer vi de for eksempel i høyre eller venstre sidestolpe, og er fornøyd med det. Eller at vi har den i primary der oppe. Men poenget er bare at dere lager sånne, og nå blir dere jo tvunget til det i obliggen da. Når dere lager en meny, så er det bare en liste med lenker. Når du har laget menyen, så genererer det en blokk som dere kan plassere hvor som helst. Og det der skjer da automatisk. Så dere lager meny, går til blokklayout og plasserer menyen. Men da vil det da ikke være en meny lenger, da vil det være en menyblokk. Hva er det som er viktig å vite? Det er flere som har spurt om det her. Det ene er at den der primære menyen, som i Bartik går helt øverst der i feltet, inn i det blå, med skille mellom blå og hvitt, den støtter ikke underpunkter. Det er en veldig dum meny. Så vet dere, dere har kanskje oppdaget, hvis dere har underpunkter, så ser det helt forferdelig ut. Det er fordi den Bartik er en begrenset mal. Hvis dere installerer mer avansert mal, eller en tilleggsmodul, så kan dere få Bartik til å oppføre seg, eller få en tak i en annen mal da. Men ikke heng dere opp i det akkurat nå. Så hvis dere trenger masse underpunkter i hovedmenyen, så kanskje dere skal ha bare putte den i venstre sidestolpe i tillegg. Men som sagt, det er begrensninger i malen, ikke det at det er noe gærent med resten av systemet. Andre ting, jo, det er at når du redigerer en node, da, skal vi si det, altså et innhold, så kan du legge til menypunktet direkte. Det kan vi jo se på etterpå. Men det styrer du fra innholdstypen, hvilken meny du kan legge det til i, og det er litt sentralt. Det er det jeg prøver å si her, at du kan tilordne menyer til innholdstyper. Så i utgangspunktet så kan du bare putte den på hovedmenyen, men det kan du altså styre helt selv. Og det gjør vi da på innholdstypen. Vi kan se på det. Ja. Hovedlenker og sekundære lenker, eller primary and secondary. Ja, litt om URL-er, nettadresser. Greit å vite. Drupal 7, den har som standard denne formuleringen her. At det er domenenavnet, og så eventuelt en mappe, og så spørsmålstegn. Q er lik, og så en identifikator. Og denne kjenner dere jo igjen, at det står node-x, hvor det er ID-en til noden. Spørsmålstegnet betyr rett og slett at du sender en spørring, en query string, til serveren som svarer tilbake da, og hvor du spør etter siden som heter node-x. Det der kaller vi en dynamisk URL, eller en crafty URL, eller masse rart. Og det der ser ikke så vakkert ut, og de fleste nettsteder har sluttet med det. Og Drupal 8 har da gått så langt som å si at vi støtter ikke det der lenger. Som standard så har vi uten spørsmålstegn node, og så skråstrek ID-en. Så det var Drupal 7, og Drupal 8 er sånn. Og på grunn av det valget der, så måtte dere gjøre det der irriterende redigering av htaccess-filer. Husker dere måtte inn og sette rewrite base? Det må på plass for at dette skal fungere. Hadde vi brukt Drupal 7, så kunne vi bare ha installert og ikke redigert htaccess i det hele tatt. Og hvis du installerer Drupal på rota av domenet ditt, så trenger du heller ikke redigere htaccess-filer med rewrite base. Det er bare for at vi har din mappe at vi må det. Ja, så når jeg påpeker det at de her rene URL-ene, som det kalles, det er slått på som standard. Så når du kommer til et Drupal-nettsted, så ser du da vanligvis node-x, hvor x er node-ID-en. Og den URL-en der, den virker alltid. Så selv et Drupal-nettsted som har slått på fine URL-er,
som vi kan prate litt om neste slide, så kan du alltid søke gjennom innholdet manuelt ved å skrive node og så gjette ID-en. Bare vær klar over det, at det at dere fjerner innholdet fra nettsida, betyr ingenting. Så lenge, hvis du avpubliserer det, så vil det selvfølgelig ikke være tilgjengelig, men så lenge det er publisert, så kan folk gjette. Og det er ganske fort å skripte det. Så det er ganske vanlig da, at nettstedet blir gjennomsøkt av noen som synes det er artig å gjette noe de der. Det er bare å begynne på én og gå til 100 000, så har du vel truffet de fleste. Her kan vi tenke oss et firma som heter Fisk AS, som har skaffet seg et domennavn. Dette minner jo litt om oss. Vi har da domennavnet ib101.himmel.no, så har dere mappe som er Tilde studentnummer, og kanskje til og med Drupal. Så vi ser omtrent sånn ut. Og det der er en URL som ikke er spesielt fin. Når dere begynner å bruke URL alias, som dere må i obligen, så bytter vi til ditt, at i stedet for node-id, så kaller vi siden vår for torsk. Og da står det også torsk i URL-en, det liker Google, og det er fint for oss mennesker også, at det står torsk der i stedet for node 13. Og så da, når da det her firmaet her etter hvert blir litt lurere, så kjøper de sitt eget domennavn, og så får de fisk.as der, og så torsk. Så målet er selvfølgelig for ethvert firma eller en organisasjon å havne der. Og det der er jo det som er best sånn søkemotoroptimaliseringsmessig, og som vi kommer tilbake til. Men i kurset så kommer dere ikke lenger enn til steg 2 da, at dere kan gå fra node til torsk. For dere kan godt kjøpe deres eget domenenavn, men dere får ikke satt opp det knyttet til den serveren dere har fått tilgang til. Så da, hva skal vi gjøre? Jo, de som ikke er ferdige med oblig 2, de må gjøre ferdig den. Er du ferdig med den, så begynner du å se på oblig 3, som rett og slett bare er å jobbe med Drupal. Du kan også begynne å lage innholdstypene som du vet at du trenger. Selv om vi kommer til, det kommer som et krav senere i kurset, men det er ikke noen grunn til å vente på det og begynne å leke med det. Og så den der modulen Path Auto, den er veldig, veldig kjekk. For den lager da sånne fine beskrivende URL-er av typen torsk automatisk. Og da kan du definere mønster, ikke sant? Sånn som dere er vant til fra blogger, hvor det kommer årstallet, måneden, datoen og så tittelen, for eksempel, hvis dere liker det. Eller kanskje dere ikke liker at det er årstallet, at dere bare vil ha tittelen der, med bindestrek mellom hvert ord og så videre. Så Path Auto er en modul som dere bør prøve. For det at node-13, det er ikke mye lekkert, altså. Det er ikke det. Så da tenkte jeg at om vi skal kalle det tips til oppgave 3, eller om vi skal bare kalle det generelle ting, det er ikke så farlig. Men vi... Ja vel. Vi tar og ser litt. Jeg setter meg ned, det er ingen som tar skade av det. Jeg skal lage bare en... Nei, først så skal vi se det her. Vi installerte jo admin toolbar. Og da ser du at når jeg går bortover sånn, så dukker det opp veldig mye. Men som jeg skrev på Facebook, ikke alt dukket opp. For eksempel den der legg til innhold der, den er ikke der. Koffe er jo best, selvfølgelig. Men for de da som ikke har lest Facebook, så må dere huske på å sette på ekstra tools i tillegg. Ikke bare admin toolbar, men også den der admin toolbar ekstra tools. Og jeg snakket med utvikleren, og han sa, ja, nei, det må være sånn. Jeg hadde lyst til å si at han var en idiot, men det er uhøflig. Så da løser vi det med å bare installere ekstra tools i tillegg. Poenget er at for de som ikke bruker Coffee, så er det utrolig praktisk at de her menyene faktisk viser alt som er av hierarki. Og for dere som kjører nettsted på engelsk, så slipper dere denne nedlastingen av oversettelser hver gang da. Greit. Denne gule advarselen her om at det finnes en oppdatering, den skal vi ignorere litt. Ok? Vi tar ikke og begynner kurset med å oppdatere Drupal. De som har lyst til å gjøre det, de som er da tøffe og gjør det på kommandolinja, så kan dere bruke Drush. Ok? Men ikke gjør det manuelt med Filezilla før jeg har vist dere hvordan.
Men de som bruker drusj, de kan gå ned på kommandolinja og skrive drusj upp, og så blir det gjort alt automatisk. Latterlig enkelt. Etter at vi tok den der ekstra tools, så ser dere at på innhold så kommer det til legg til innhold og artikkel. Det var det jeg skulle. Jeg skal bare lage en testnyhet. Test. Ja, ok, da skal vi skrive test. Bla, bla. Alle webutviklere har jo en sånn som setter inn den latinske tulleteksten på, som standard der. Skal vi ta inn et bilde også, hvis jeg har noe? Vi tar en feilmelding, last opp den. Lagre og publiser. Oh, ja. Alternativ tekst er påkrevd, ja. Ja, ja, det er fint. Sertifikat. Problem. Sånn, så går vi på, ikke sant, som standard da, så ser du den du skrev sist, det der har du oppdaget, jeg skal bare gå på første sida. Sånn, der har vi artiklene våre nedover. Vi kan ta den der, og så kan vi legge til noen stikkord nedover. Det klarer vi. Ja, hva var det der om da? Intro var det der. Sånn, fint. Så det dere skal gjøre i oppleggen, det er at den der stikkord intro der ikke skal vises på forsida, men når du går inn på artikkelen, så skal det vises. Da skjønner du den. Og grunnen til at du kan styre det her, og det er det vi skal gjøre nå, det er at innholdstypene, i tillegg til å definere hvilke felter som er der, så definerer det også hvordan det skal se ut. Så vi går på struktur, innholdstype. Her har vi legge til, men nå skal vi gå inn på, ja, vi kan gå inn på artikkel. Og her ser dere at den første siden du kommer til, det er metadata om selve typen, og så kommer det hvilke felt som er knyttet til. Og her ser vi at artikkel har bilde og teksten og kommentarer og stikkord. Det er jo de dere er vant til å se. Skjemavisninga, den hopper dere elegant over nå, men det er rett og slett hvordan det ser ut for den som produserer innhold, altså den som skal skrive det. Så for eksempel, hvis du synes at stikkord er veldig viktig, så kan du putte det før teksten. Hvis du synes at bildet bør komme først for de som redigerer innhold, så er det altså her. Men visning, det er de som kommer på besøk på nettstedet ditt. Og da er det her, for det første, rekkefølgen på hvordan feltene kommer. Så her kommer bildet først, og så kommer teksten og stikkordene nederst. Så jeg synes stikkord er viktig, så jeg drar det opp dit. Og så synes jeg ikke at etiketten skal være over, den skal være integrert, altså på samme linje. Og så lagrer jeg, og så skal jeg være litt dum da, og se hva som skjer. Så det jeg gjorde var at jeg flyttet stikkordet øverst og satt etiketten inni. Så hvis vi går på første sida igjen, så... Nei. Stikkordet kom ikke øverst, og det står ikke på samme linje. Drupal er søppel. Nei, ikke sant? Vi må gå inn her og se hva som skjer. Jo, men der, ser dere der, så er det stikkord foran på samme linje, og så stikkordet kommer øverst. Men på første sida så gjør det ikke det. Det er fordi at det er to forskjellige visninger. Hvis ikke så ville det jo vært veldig vanskelig å tilpasse innholdet. Så du har, og dere kan definere flere forskjellige visninger, altså massevis. Men som standard så er det en som heter default. Det er den som brukes når du ser hele artikkelen. Og så har du en som heter ingress, og det er det som brukes på forsida. Så derfor, for å få det til, så må vi altså gå opp nok en gang inn på artikkel, administrere visning, sparte vi 5 klikk der. Default var den jeg holdt på med. Hvis jeg også skal ha samme oppførsel på ingress, så må jeg gå inn på ingress. Og så var det altså jeg ville ha stikkordet øverst, og jeg ville ha integrert der. Og hvis du nå går på første sida, så vil du se da det er stikkord? Oi, ja, det kan stikkord øverst, ja. Den der testsaken der hadde jeg ikke noen stikkord, så der vises det ikke. Hvis dere har lyst til å tilpasse første sida, for eksempel hvor mange saker som vises der, så er det så enkelt som å gå på rediger visning. Og vi skal lære oss det verktøyet som kommer opp nå. Det heter Views. Det er rett og slett en... et skjema for å gjøre databasespørringer.
eller egentlig for å generere SQL-kode med litt grafisk. Så hvis dere ser her, da, bare for moro skyld, så ser dere format, vis innhold, ingress. Så første siden så står det at den skal bruke ingress. Så hvis dere da lager en ny visningsmåte som heter forside, som er enda mer spesiell enn ingressen, så kan dere bruke den her. Og så står det nedover forskjellige filteringskrav og sorteringskrav. Og det her skal vi ikke ta nå da. Men det her er måten du kan tilpasse det på. Og synes du at 10 saker på første siden er for mange, det er mye kulere med 3, ja, da endrer du det til 3. Og skulle du ha behov for å legge til et felt, for eksempel hvis denne grunnleggende side trenger et nytt felt, så går du bare på administrer felt, og så kan du legge til et felt. Og da er det jo, de feltene, de kommer typisk fra moduler. Så hvis dere installerer en YouTube-modul, så vil det komme et felt som heter YouTube. Og da er det sånn at hvis du limer inn enten ID-en eller URL-en til en YouTube-film, så vil den modulen ta den og gjøre det om til en integrert video på nettsida di, som et eksempel. Men nå skal jeg bare ta en, skal jeg gjøre noe teit? Jeg skal ta en liste med heltall, ble det faktisk. Ja, men det kan vi godt ta, helt i orden. Og de heltallene, det skal være en score hvor jeg selv angir hvor bra jeg synes artikkelen min er. Eller den grunnleggende siden, hvor bra jeg har skrevet. Fra 0 til 10, ikke sant? Veldig nyttig. Liste heltall. Det finnes selvfølgelig en modul for Drupal som heter rating eller et eller annet sånt som du kan bruke i stedet for, men nå skal vi gjøre det veldig dumt. Og i tillegg så er det jo jeg som rater det jeg skriver selv. Det er jo dumt. For de som er nørdete, så er det maskinnavnet her, det er det som da vil dukke opp som tabeller og så videre i databasen. Så de som synes, for eksempel når det kommer norske ord her, synes det er teit, så kan man klikke på rediger og endre det her til score, for eksempel. Nå er jo rating bra engelsk også, for så vidt. Og da, når du velger en sånn ting som lister, så må du definere hva som er tillatte verdier. Så jeg sa 1 til 10, jeg tror jeg holder med 1 til, eller 0, det må være veldig dårlig, til 3 som er toppers. Så her kan du, hvis du har lyst, så kan du skrive en beskrivelse bak, som blir brukt i skjema, sånn søppel. Greit nok. Skal vi gjøre det, kanskje? Bra. Supert. OMG. Sånn. Og så skal vi bare ha en av den. Sånn. Og så når du legger til et felt, så kommer det alltid en million spørsmål. Flesteparten av de kan du bare hoppe over. Standardverdiene er ganske fine. Så kan du heller gå tilbake senere og bestemme deg. Men akkurat det valget her, om det skal være obligatorisk eller nei, det er greit å ha med. Og det her skal være obligatorisk. Og standardratinga er søppel. Så hvis du ikke endrer det, så skriver du det. Så nå har jeg lagt til et nytt felt her, og så skal vi se om det dukker opp. Legg til innhold, grunnleggende side. Yes, indeed. Skal vi se. En testside. Bla, bla. Og denne siden, den rette den var, der ser jeg dukket opp litt. Og den der var faktisk supert det innholdet der. Lagre. Og da ser vi at på den siden vår så kommer da den brødteksten først, og så kommer rating supert. OMG. Og når du har brukt denne ratingen, så kan vi etterpå da bruke views, som dere ikke har lært enda, til å hente ut for eksempel alle artiklene som er ratet som supert. Jeg skal ikke vise mer enn det her, men det her er egentlig på en måte kjernen i Drupal som gjør at det er eksepsjonelt bra i forhold til andre ting. At du kan definere opp den datastrukturen du skal ved å peke og klikke, så du trenger ikke være programmerer. Og så kan du etterpå hente ut alt sammen uten å være programmerer ved å peke og klikke. Og så hvis du er programmerer, så kan du fikse enda mye mer ting i tillegg. Er det noe mer vi skal vise? Vi har 7 minutter igjen, fordi at jeg startet et kvarter for sent. Vi kan bare, for de som da lurer på hvor er det ur-alias-greiene. Jo, ofte så ligger det mye godbiter skjult borti den der menyen til høyre. Der har vi menyvalg, for eksempel. Lag oppføring i meny.
Og da kan du velge hvilken meny den skal havne i. Og her ser dere at bare hovednavigasjon dukker opp. Hvis dere syns at det skal også være en annen meny som er tilgjengelig, så går dere og redigerer innholdstypen, akkurat sånn som jeg gjorde i stad, og redigerer det menyvalget. Men nå prater jeg meg bort, for jeg skulle gå på innstillinger for URL alias. Så nå hvis jeg vil at denne sida her, som vi nå kalte test, den vil jeg skal hete sidetest. Da skriver jeg bare det. En ting som er lurt å få med seg, at du skal ha med den skråstreken der først. Så det, og det er veldig forvirrende. Jeg har litt lyst til å få Drupal-folka til å fikse det, men jeg har ikke nådd frem enda. For at deres nettsted ligger jo i en mappe. Ikke sant? Skråstrek, tilde, studentnummer, skråstrek, Drupal, eller hva det er kalt det, mappa. Men den biten skal dere se bort ifra. Så når jeg sier skråstrek sidetest, så vil det havne etter Drupal-mappa mi. Så ikke begynn å skrive sånn som det her. Nå er jeg inne for han 89.14.30 Drupal. Ikke skriv sånn. Sånn. Ikke ta med mappenavnet. Bare begynn med skråstrek og det dere vil ha. Så det her er en side, derfor kaller jeg den det. Og så er tittelen test, så det jeg vil ha. Med path auto, så kan du få til alt det her automatisk. Lagre og behold publisert. Ser du her oppe? Ta-da! Nå står det sidetest. Istedenfor i stad hvor det sto node-4. Og det er klart at det ser litt bedre ut, og søkemotorene blir glad, og det går an å huske det. At for å komme til testsida så skriver du sidetest. Huske node-4 er litt vanskelig. Ja. Noe mer vi trenger å gjøre? Jo, vi kan gjøre én ting til da, før vi avslutter. Vi kan gå på rapporter. Gå på status. Når du er på status, så er jo målet at alt sammen skal være i orden. Men alle sammen, bortsett fra de som jeg kanskje har hjulpet, har fått den her nede. Innstillinger for betrodde verter, ikke aktivert. Og så står det nede her at det er oppdatering for Drupal-kjernen. Den skal dere få lov til å sagt, ignorere akkurat nå. Unntaken de som bruker drusj, da. Men jeg tenkte den her er såpass irriterende at vi fikser den. Så hva står det her? Trusted host patterns er ikke konfigurert i settings PHP. Det anbefales på det sterkeste. Bla, bla, bla. Og det her er veldig lurt, og det er en kjempebra ting med Drupal. Men da må vi dessverre inn i FileZilla igjen. Så det her er det siste jeg gjør før vi går på. Så jeg er allerede inne i FileZilla, det var flaks. Jeg går i sitesmappa mi. Default, settings PHP. Den har ikke vi redigert i før. Fordi at den ble generert for oss. Altså innholdet i den ble generert når vi installerte Drupal. Så når vi fylte inn passord og brukernavn til databasen, så ble det dytta inni her. Så vi kan jo åpne den her og se View Edit. 89.14.30. Bare for eksempel så ligger databasen der da, på linje 756. Så ser du at det er database default, navnet, bla, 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 og passordet. Det er ikke så farlig for dere at dere ser passordet til den databasen der. Men det ligger inni der. Men det vi skulle fikse, det var, nå søker jeg etter trusted. Ok. Trusted host configuration, bla, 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 bla. Og så står det example code. Da kopierer dere ut den. Så går dere helt ned utenfor den kommentartegnen der. Det avsluttes kommentaren. Så limer dere inn igjen. Og så tar dere bort de stjernene foran. Og så vet jeg at alle sammen her er så intelligente at de skjønner hva som er vår trusted host. Det er selvfølgelig den vi er på. Så da blir det IB101. imolde.no. Og de som lurer på hvorfor det står et dollartegn der, og hvorfor det står en hatt der, og hvorfor det står skråstrek punktum, så er det fordi at dette er regulære uttrykk som jeg ikke har tenkt å lære dere. Dere bare aksepterer at det er sånn. Og så tar vi save, og så lukker vi Notepad++, og da spør FileZilla om jeg har lyst til å laste det opp. Oh yes, det har jeg lyst til.
Og så går jeg tilbake hit og laster den siden på nytt. Og så ser vi at innstillingen for betrodde verktøy aktivert. Og så står det at det tillatt. Og da plutselig Drupalen blitt enda sikrere. Og det var det jeg tenkte å si. Da er det bare å løpe. Dere trenger ikke løpe ned på labben nå, men det er lurt da, å sette seg inn i Drupal. Og oppgave 3 det gjør at dere må gjøre mye av de tingene som dere burde gjort uansett. Så da sier jeg tusen takk for oppmøtet og tålmodigheten da, for det første kvarteret, som vi håper at aldri skjer igjen, for det var utrolig kjedelig.